Hver eneste dag ble over 7000 mennesker smittet med HIV. Hver dag. Og hver eneste dag dør 5000 mennesker av AIDS-relaterte sykdommer. Sykdommene har nær sammenheng med at ressursene er skjevt fordelt i verden. For at ikke pandemien skal fortsette å utrydde familie etter familie, og stoppe all utvikling i landene som er hardest rammet, er det vi i den rike delen av verden som må ta ansvar for å stoppe spredningen. Religiøse og politiske ideologier får dessverre ofte lov til å overskygge faghensyn i kampen mot HIV og AIDS. Men ved økt åpenhet om seksualitet, lik tilgang til medisiner, prevensjon, testing og rådgivning, og mye større kunnskap om emnet, kan vi stoppe spredningen. Kan du la være å bry deg om det? Kirkens Nødhjelp krever at Norge er en pådriver i det internasjonale arbeidet med HIV og AIDS. Norge må også fortsette å prioritere finansieringen av arbeidet med å utvikle vaksine mot HIV, i tillegg til å jobbe for at alle som trenger det skal få tilgang til medisiner. Du kan bidra til å skape endring. Du kan skrive under på kampanjer og spre informasjon til vennene dine. Jo flere som engasjerer seg, jo sterkere står kravene.